Hei på deg, her står du og røyker. Hva tar du vei til kveld da? Hva tar du vei til? Jeg var på brygge i dag. På ikke da? Nei, men Mathias er. Film meg noe. Hva gjorde du på brygge da? Hva gjorde du det? Nei, det var syk litt. Var det noe fatt? Var det noe fatt? Nei, men. Hvem tykker du best om? Hæ? Hvilken artist tykker du best om? Nei, jeg så ingen artister i dag. Så du ingen artister? Nei, jeg var dårlig til. Så i alle fall vidt litt, men det var lugnt. Ja, men var det ikke opptrydende? Opptrydende? Hva sa du? Var det ikke Hamfestivalen du var på? Hamfestivalen? Ja, men... Var det ingen artister det? Jo, men vi så Alfa Vill. Ja, Alfa Vill. Det var ingen bra. Var det ikke barnet? Var det ingenting? Nei, det var ikke bra. Var det dårlig, altså? Ja, det var dårlig. Ofte, det var faen. Det var fin reklam. Ja, så du. Var det mye poliser også, kanskje? Hva er det? Var det noen poliser som så deg? Nei, det var lugnt. Ingen poliser? Ingen poliser etter deg, nei? Det var lugnt, men ja. Han vil ikke være med. Da forstår han hele filmen. Det er bedre du er med. Hva jobber du med nå da? Jeg er bilmekaniker. Er du det? Ja, men. Har du bil selv også? Har du? Har du bil? Ja, men. Tre stykker? Er det deg de kan for dynamitt, Harry? Er det deg med? Ja, det er det. Er det deg da? Ja, men. Jeg tenkte meg faen. Har du en Trabant, kanskje? Nei. Det må du skaffe deg, en Trabant. Hva slags biler har du egentlig? Jeg har en Volvo, en Bjørk og en Alfa. Skal du kjøre på stranden i morgen, er det sammen? Hva sa du? Når tid ser vi deg på stranden da, på bil, med bilen? Hva sa du? Når tid kommer du på stranden med biler? Når tid kommer du på stranden med bil, med bilen? Hvilken tid? Ja, i morgen? Nei. Når tid kommer du? Nei, jeg kjører ingenting, jeg vet ikke. Jeg kjører bare til jobbet og tilbake. Til? Jeg kjører til jobbet og tilbake bare. Ja, men det er en rekke lenger den. Med tre biler altså? Ja, men. Hva faen? Ok, da sier vi det. Takk så mye. Ja, takk. Hva heter du, sa du? Emil. Emil?